Nå blir det flere magiske øyeblikk på Disney Junior. Hvilken Miles fra morgendagen dings skal vi sjekke ut i dag? Starjetteren. Stellosfærens astrotastiske landingsfartøy. Akkurat det kalistoene trenger til oppdragene sine. Rakettmotorer, tauekabel, ski og til og med vannmodus. Det går bra, Linnea. Bare lat som om det er en helt vanlig utskytning. Jeg er ikke så glad i de heller. Ok, her kommer det. Hold fast, Kalistor. Vannet trekker oss opp! På tide å starte motorene! Turboraketter klare. Tenningen er på! 3, 2, 1! Kalistor, vi kjører på! Jeg er på saken! Rakettene begynner å svikte! Vi er fortsatt fanget! Ta det rolig! Vi skal klare det! Vi må komme oss løs før alt fryser til is! Kom igjen! Som vi fikk surfet allikevel. Starjetteren. Akkurat det du trenger når du må skynde deg til et sted eller må stikke av enda kjappere. Bli med videre for flere magiske øyeblikk med Miles fra morgendagen på Disney Junior.